Get alive, get alive! Get alive, get alive! Og hva sier du? Au! Hallo. Se ut, se på den Eiffeltårna, det var helt sjukt. Hva sier du til dette? Skal jeg se det på TV, kanskje? Det er et akvarium, mener du? Vi ser kanskje det på TV, ja det gjør vi. Nei, det gjør vi ikke. Jeg snakker med Stig. Jeg skal være i kamera. Yeah.